Velkommen til skogs. Dette en blåbærskog. Det en veldig vanlig skogtype i Norge. Den relativt artsfattig. Vi har innslag av gran og furu, som et bartre, som hører med blant de nakenfrøa plantene. Og grunnen til at de heter det, at de har frøet. Altså frøet det sitter helt nakent innenfor kongleskjellet. Det ikke beskyttet på den måten som frøet hos de dekkfrøa blomsterplantene. Da de beskyttet inni en blomst og senere inni en frukt. I tillegg så det flere representanter for lyngfamilien. Først og fremst da blåbær, men også tyttebær og røsling. Og diverse andre karplanter som lite kravstor. I skogen her så finner vi også en representant for bregnene. Dette en enstape, og bladplata her delt 2-3 ganger opp, så den det som kalles for 2-3 ganger finna. Bregnene hører med blant en gruppe som vi kaller karsporeplanter, altså de har indre ledningsvev eller kar, men de formerer seg med sporer og ikke med frø. Hos bregneplanter så finner vi ofte sporene på baksiden av bladet, samlet i sånne små, runde eller avlange sporehus, eller sori, som det også heter. Den hører hjem i klassifikasjonssystemet, så hører den her hjem i en egen divisjon sammen med snellene. I en sånn skog som dette, så finner vi ofte et veldig godt utviklet bunnskikt. Veldig mange forskjellige arter av en plantegruppe som vi kaller for mose. Det en samlebetegnelse for de aller mest enkleste oppbygde landplantene. De har ikke et indre transportsystem. De formerer seg ved hjelp av sporer, og de har heller ikke ekte røtter. Så gruppen mose finner vi ikke igjen i klassifikasjonssystemet, men de aller fleste mosene som vi har her hører hjemme blant en undergruppe av mosene som kalles for bladmosa, og det regnes som en egen divisjon i systemet. Her har vi for eksempel en furumose med en karakteristisk rød stengel. Og i den skogen her så det sikkert flere titals forskjellige arter av mose. Vi finner også en art som heter for etasjemose, som har skudd i sånne tydelige etasjer oppover. En etasje for hver sesong. Og vi har også flere arter i en slekt som heter for sigdmose, som har blad som ganske karakteristisk bøyd bare til en side. Vi finner representant for en slekt som heter for bjørnemose. Mosene har en spesiell generasjonsveksling mellom den haploide og den diploide delen av livssyklusen. Hos mosene så det gametofytten som den grønne og fotosyntetiserende delen av planten. Sporofytten, altså den sporeproduserende delen, den festet til gametofytten og avhengig av den for næring gjennom hele livsløpet. Jeg skal bare vise deg en representant for blomsterplantene. Dette en maiblom, eller en bittekonvall som den også kalles. Maiantemum bifolium heter den, og bifolium på latin det betyr to blad. Den har ofte to blad på stengelen. Den hører til i en familie som heter konvallfamilien, og en klasse som heter enfrøbladplante. Så selv om vi nå i en relativt artsfattig skogstype, så ser dere det at det veldig mye spennende å se på. Det masse detaljer rundt dere hvis man bare har øynene åpne.